jeg aner jo ikke hva jeg kan forvente. Jeg er helt blank. Så den dagen her, den starter egentlig helt forferdelig. Jeg er ikke vant til å ikke ha kontroll, og jeg hater å ikke ha kontroll. Ja! Jeg har ingen grunn til å stole på media. Da er jeg på vei for å hente Andreas Haukeland, bedre kjent som artisten Tix. Han har i løpet av sin relativt korte karriere rukket å bli Norges mest strømmeartist. Han har vært gjenstand for en god porsjon med debatt og kritikk. Og nå nylig så har han samlet det norske folk med sin seier i Melodi Grand Prix. Det siste året så har det kommet litt mer personlige tekster fra Tix. Han har fortalt om ensomhet og om ganske sånn mørke følelser. Og det får jo meg til å lure på hvordan det egentlig står til med Andreas bak solbrillene og under pelskåpa. Nå nærmer jeg meg veldig der Tix bor. Jeg vet at han liker best å ha kontrollen aldeles selv. Men i dag så er den i mine hender. Sitter Andreas på bakken. Hei? Hei! For en bil! Ja. Fytte, se på det her. Er det Jan Thomas som har stylet han, eller? Ja. Det er helt sjukt. Nå skal vi rulle! Ja! Er du klar for tur? Nei, men altså... Ja, jeg må jo bare være med. Ja. Jeg har ikke sovet i natt, så jeg vet jo ikke... Og jeg er så lite vant til å gi fra meg kontroll. Ja. Jeg gruer meg. Det er det verste jeg vet. Å ikke ha kontroll. Ja. Hva er problemet? Altså, hvorfor liker du det ikke? Jeg har jo Tourettes syndrom, og så OCD, tvangstanker. Så helt siden jeg var liten så har jeg liksom hatt et helt ekstremt kontrollbehov på ting. Så jeg har bare prøvd å finne ut alt jeg kan, men jeg vet ingenting. Du vet jo at denne dagen ender med at dine største fans skal få en helt spesiell konsert med deg. Ja, det gjør jeg. Men jeg vet jo ingenting om den heller. Nei. Men du, vi må snakke om musikken din. Ja. Når kom den inn i livet ditt? Mitt første møte med musikken, det var på ungdomsskolen. Jeg var i en veldig, veldig bråkete klasse. Og musikklæreren min, han satte seg ned i en time, og så bare begynte han å spille. Og så ble alle i klassen helt stille. Og så ble det et sånn skikkelig spesielt øyeblikk, hvor han bare hadde liksom alle i sin hulehånd, og alle fulgte med på ham. Og da skjønte jeg at det skal jeg få til. Jeg skal klare å lage den musikken som gjenskaper det øyeblikket fra den musikktimen, da, hvor alle følger med på meg. Men hvorfor var det så viktig at alle skulle følge med på deg? Jeg tror det er ganske mange barn sin drøm, egentlig. Så var det kanskje noe med det å bli sett for et talent, i stedet for å være redd for å bli sett på grunn av ticsene mine. Ok, men nå kjører vi banger. All right. Veldig gøy at det alltid må være en som er Hei, kjekke pappa. Jeg drikker meg full til smaken av gull. Spør meg hva jeg vil ha, svarer et knull. Jeg drikker meg full til smaken av gull. Spør meg hva jeg vil ha, svarer et knull. 1, 2, 3, 4, 5, er det lov å være rikdom? Vil du være med meg hjem hvis jeg skjenker deg noe sprit da? I kveld er det lov å være hore.
Fader, det en energiutsprøytning av de sjeldne, det der. Da. Åh, Du kan jo si hva du vil om innholdet i den låta, men det jo en av dine bedre melodier, altså. jeg er helt enig. Men jeg vet hva du skal fram til. Du trenger ikke å spørre Hva engang, skal jeg frem Kristine. til? Jeg føler det venter et bakholdsangrep her. Nei, Gud. Jeg føler vi skal snakke om de drøye tekstene mine. Vi skal snakke om det. Så jeg får fortalt min side. Og om din side. Vet du hva som jeg synes Ja. veldig gøy med deg? Ja. Det det her, at du liksom sånn der, ja, nå skal du angripe meg, og nå skal, sånn der. Altså, let's be honest her da. Jeg har ingen grunn til å stole på media. I løpet av de siste 6 årene så har jeg bare blitt liksom... Det har haglet mot meg. Ja, det har kanskje det. Mitt fokus har jo alltid vært på alt det gode som disse låtene utrettet. Og det skal vi snakke mer om, men tingen bare at det har kommet meg for øret at du veldig glad i noen kanelboller, og nå vi i nærheten av en butikk. Gifler. Det gifler. Jeg skal stikke og hente det, så kan du lure på hva det Gifler. imens. Måtte ta litt luft. Bli med, da. Føles som et bakholdsangrep. Hva er det skal nå? Altså, du den mest mistenksomme personen jeg noensinne har Og møtt. det med veldig, veldig god grunn. Ja, ja. Aldri møtt en sånn mistenksom person i hele mitt liv. Kommer tilbake om 2 sek. Altså, jeg skal ikke inn i butikken. Dette har jeg jo ordnet for lenge siden. Jeg skal bare gå hit, sånn at han kan bli overrasket over det som skal skje nå, alene. Jeg drikker meg full til smaken av gull. Spør meg hva jeg vil ha, svarer et null. Jeg drikker meg full til smaken av gull. Spør meg hva jeg vil ha, svarer et null. Her blir det bråk, baby, her blir det kalas. Shaken pipper hos i et gyllen palass. Du så heit, rumpa freser som bacon. Få se deg shake for skeiken. For i kveld det lov å være drita. Vil du være med meg hjem hvis jeg sjekker deg på sprita? Og i kveld det lov å være hore. Vil du være med meg hjem når vi drikkes under bordet? Under bordet. Og ja, i kveld det under Vil du være med meg hjem når vi drikkes under bordet? Når vi drikkes under bordet? Takk, dere. Vil du være med meg hjem hvis jeg skjenker deg noe sprit? Det var stort. Det var som å sitte i domkirken. Det var på julaften. Det gjør dagen ganske bright med en gang, det. Ja, hvordan synes du det å høre den? Vet du hva? Jeg har fått mye kritikk og greier, men hvis jeg kunne gå tilbake i tid og endre ting med min egen karriere, så hadde jeg latt det der stå akkurat som det står. Så det ikke først og fremst den låta du unnskylder når du poster på Instagram at du beklager? Nei. Men da må du nesten forklare hva du egentlig sa unnskyld for. Jeg har villet beklage meg hvis det noe som virkelig oppriktig føler seg tråkket på som følge av russelåtene mine. Men det er veldig lett å kritisere noen og si det der bør han gjøre annerledes, men det jo en grunn til at jeg gjør ting som jeg gjør. Og det der fellesskapet som veldig mange av de låtene dannet, det var grunnen til at jeg fortsatte med det, og jeg så at det funket så sykt bra. Da jeg først begynte med russelåter, så var de største og de mest populære låtene, de handlet om typisk
vi er bedre enn deg, vi er rikere enn deg, du får ikke henge med oss. Så da måtte jeg tenke, hva er bedre å synge om? Sex. Det var det første Ja. som came to mind. Nei, men det var det som kom veldig naturlig, fordi sex er noe som absolutt alle har et forhold til. Men det å synge om sex er ganske kleint, og det er vanskelig å gjøre. Så da var løsningen at da måtte man overdrive. Men greia er jo mer på en måte den der historien man forteller om russetiden. Om penger, ligging og horer, som jo ingen er på en måte i russetiden, i hvert fall stort sett. At det er mer kanskje den fortellingen som er med å bygge opp under noe som vi ikke er så keen på at skal være sånn. Karakteren Tix var jo lagd for å liksom være et helt ekstremt ytterpunkt. Når ingen går med pelskåpe på sommeren, det skal være så tydelig at det der er jo ikke et ekte liv. Men det er veldig lett for meg å peke på veldig konkrete, positive ting som har kommet ut av de russelåtene. Når Tix sier, kom igjen, vi er alle sammen med om det her, vi skal bare drikke og sørpe drita. Og vi skal ligge rundt. Så er plutselig alle med, da. Hvordan det? Plutselig så er han fete fyren fra Bærum som er på buss. Han blir kompis på et eller annet vors med han nerden fra Grimstad. Og så bonder de, fordi den låten her handler ikke bare om disse kule gutta, den handler om alle. Det betyr jo at du beklager hvis noen har følt seg støtt, men du står egentlig inne for det likevel. Ja. Så skal det sies at jeg hadde nettopp vært russ selv. Jeg vokser jo opp, jeg også, men det tar litt tid å vokse opp. Men da du på en måte bestemte deg for å gi ut låter som ikke var russelåter, da, var det planen hele tiden, eller? Ja. Det har jo alltid vært planen. Shotgun og jeg puller opp i min Opel. Er ikke min bil, pappa kjørte meg til skolen. Det var min første single som ikke var en russelåt. Gutta de er 10 av 10. Eller som i hvert fall ikke var til en buss, da. Den slapp jeg i 2018. Det er kort siden med tanke på alt som har skjedd etterpå. Føles som et helt liv siden. Se meg, please se meg. Gi meg 5 minutter til å være med deg. Men hvordan opplevde du responsen da du ga ut første låta med virkelig et annet fokus? Da bare eksploderte det helt. 10 000 av meldinger. Jeg vil krasje bilen, huset mitt kan brenne. Bare skru av lyset, for jeg føler meg ikke hjemme. Jeg vil krasje bilen, huset mitt kan brenne. Kaste meg fra himmelen til helvete for henne. Folk følte at nå kunne de nå til meg og fortelle om vanskelige ting også. Ikke bare hvor kul jeg var på festen. Og så skjønte jeg også viktigheten av partylåtene mine. Fordi for veldig, veldig mange så er partylåtene nettopp den lille virkelighetsflukten hvor det er endelig helg, og du kan distrahere deg selv litt. Er det fans som du har et spesielt forhold til? Det er en Tix-fan som har en helt spesiell plass i hjertet mitt. Hun heter Aurora. Sommeren 2019 så går jeg gjennom meldingene mine, og så ser jeg at det er ganske mange jenter som har sendt det som ser ut til å være samme melding. Og i den meldingen så er det et bilde. Og på det bildet så er det en kiste. Og på den kisten så står det malt Tix med gullbokstaver. Jeg savner veldig å høre latteren til Aurora. Av det så føler jeg jo at jeg hører den fortsatt. Sånn, den sitter så sterkt i minnet. Det er vanskelig å snakke om Aurora uten å smile. Musikken til Tix, den betydde mye for Aurora. Det var liksom musikk som satte i gang en slags feststemning, eller good vibes, som vi snakket om. Eller at hun ikke var på fest. Så satt du på Tix når hun gjorde helt andre ting. Late som det var litt feststemning, det også. Det er så fint. Takk. Jeg vet det. Hun gjorde liksom en fest ut av ting andre sikkert hadde
lagt seg ned og begynt å grine for. Når jeg hører musikken til Tix nå, så forbinder jeg jo mye av de sangene med sånne fine stunder som vi hadde sammen. Litt sånn pausene i alt det vonde. Aurora snakket ikke veldig mye om begravelse og død og sånn, men hun var veldig opptatt av at det skulle være en positiv ting. Og da sa hun, du lover? Du lover at Tix kommer? Så sa jeg, ja. Tenkte jo ikke at hun kom til å dø en gang. Men jeg lover at Tix skal komme i begravelsen din. Det gjorde han. Og så blir jeg både kjent med henne og tar farvel med henne på omtrent en time. Og så begynte jeg å skrive en låt som begynte med teksten «Engel, ikke dra fra meg». Og nå er tiden inne for at låta skal møte menneskene. Ja, Ok, er du klar? all right. Klart jeg gleder meg jo veldig til å høre sangen, men det kommer nok til å bli veldig følelsesladd. Hallo. Hei! Kjekt å se deg. Så jeg er glad familien til Aurora er med. Hei. Takk for sist, dere. I like Det er måte. godt å se dere igjen. Det at dere inviterte meg i begravelsen har betydd helt ekstremt mye. Så det har jeg tatt med meg. Jeg synes det er veldig fint at du har funnet litt inspirasjon i år også. Takk. Ok. Alt virker så tomt her nå. Verden er så kald og grå. Jeg kan ikke la deg gå. Men hjertet mitt må forsøke å forstå. For det kjennes som jeg faller, og jeg faller, og jeg faller, og jeg faller, og jeg faller. Kjennes som jeg faller, og jeg faller, og jeg faller, og jeg faller. Engel, ikke dra fra meg. Jeg vil gjøre alt for å beholde deg. For hvem er jeg, hvem er jeg, hvem er jeg uten deg? Engel, ikke dra fra meg. Noen sa at hvis du elsker noen, må du la dem gå. Jeg er sikker på at han som sa det, ikke følte det jeg føler nå. Hvor enn jeg er, tenker jeg du burde vært her. Jeg angrer dagene jeg glemte å sette pris på deg. Så mange ting jeg ikke savnet før jeg mistet deg. Ja, livet bare raser forbi. Jeg vet at du har det bedre, men hjertet mitt trenger tid. For jeg faller, og jeg faller, og jeg faller, og jeg faller, og jeg faller. Kjennes som jeg faller, og jeg faller, og jeg faller, og jeg faller. Engel, ikke dra fra meg. Jeg vil gjøre alt for å beholde deg. For hvem er jeg, hvem er jeg, hvem er jeg uten deg? Engel, ikke dra fra meg. Engel, ikke dra fra meg. For hvem er jeg, hvem er jeg, hvem er jeg uten deg?
Veldig fin sang. Tusen takk. Jeg var litt spent på sangen. Så. Det var jeg også. Ja, det var nydelig, altså. Takk til. Anna, hvordan har du det nå? Det var veldig fint. Det Ja. Det er jo masse følelser, så... Det tror jeg er kanskje den skumleste fremføringen jeg har gjort noen gang. Hun hadde likt dette. Det vi snakket om. Hun hadde... Du slo seg i graven og poppet en champagne, liksom. Jeg tror jeg også hadde likt sangen veldig godt. Lov å gi deg en klem. Jeg kjente meg jo veldig igjen da, i teksten. Det var veldig rørende. Hvordan synes du det gikk? Det var godt. Det var veldig godt. Hvem er jeg, hvem er jeg, hvem er jeg uten deg? Fansen din betyr åpenbart mye for deg, men av de du har rundt deg, hvem er det som på en måte er dine nærmeste, eller som betyr mest for deg? Det er broren min, det. Ja. Er han din beste venn, liksom? Ja, det vil jeg si. Men hva har han betydd for deg å ha opp gjennom de siste åra? Han er jo en jeg ikke blir kvitt, da. Han er jo der uansett. Det er veldig godt å ha en person i bunn som vet hvem du er, og som klarer å sette seg inn i hva du går gjennom. Etter den situasjonen jeg fortalte om på Lindmo. Da du fortalte om et liv som ikke føltes helt verdt å leve? Ja. Da var Mathias der hele tiden. Helt til jeg hadde lagt meg, og så dro han hjem for å sove. Og så kom han tilbake til jeg våknet. Bare for å passe på at jeg ikke skulle være alene. Det er omsorg. Det er omsorg. Det er kjærlighet. Neimen! Det er lillebror! Jeg bare lurer på hvorfor vi er her. Hvordan er dere på sånn piknik og sånn? Driver dere med det? Ikke skikkelig ofte. Men jeg tenkte at vi skulle ha det nå. Men vi skal gjøre det på en måte som jeg tror dere kommer til å like. Ok? Nei! Å, filler'n. Hva slags spill er dette? Dette er Call of Duty. Har dere alltid vært så nærme som brødre? Oi, se der. Skal vi drepe litt først? Ja. Det har ikke alltid vært sånn. Som brødre så har jeg en gang vært den irriterende lillebroren. Oi, som jeg nettopp drepte. Æsj. Nei, jeg lå godt an. Nei, da ble det seier til Mathias. Ja. Det var en gang i tiden hvor jeg alltid vant. Ja. Men den tiden er forbi. Skål da. Skål. Jeg vet jeg burde vente og se an, men da tenker jeg på deg med en mann. Og jeg klarer ikke være venner. Jeg husker da Jeg vil ikke leve kom ut. Jeg må innrømme at det første jeg tenkte var shit, dette var en bra Tix-låt. Men så tenkte jeg jøss, dette er på en måte for direkte til at det ikke kan ha noe med det ekte livet å gjøre. Og det skulle jo vise seg å stemme. Det var 17. mai 2018. Hvor Tix har tatt all plassen til Andreas, og det har gått så langt. Og jeg kjenner at nå vil jeg ikke mer. Og jeg var så redd. Så vi folk fikk jo se en litt annen side av Andreas plutselig. Hvordan har det vært å være bror til en som du vet at har det tøft? Jeg føler meg jo litt hjelpeløs, kanskje. For jeg vet ikke helt hvordan
hva jeg kan gjøre for å hjelpe han i en sånn situasjon. Så jeg prøver jo bare ha han med på ting som jeg tror han ville synes var gøy. Jeg vil prøve bare så godt jeg kan å være der foran når jeg ikke vet hva annet jeg kan gjøre. Egentlig. Det er ofte bare det som skal til da. Og hvordan ser du tilbake på det nå, Andreas? Det som er så skummelt med det er liksom om folk kommer til å se annerledes på meg. Om folk hele tiden tenker på det når de ser meg da. Han som sliter liksom. Men samtidig så er det også veldig godt å bare ha fortalt det, fordi det føles som jeg virkelig liksom har banket litt i bordet og sagt at hei, man klarer ikke å danne seg et helt bilde av hvordan et annet menneske er før du virkelig har pratet med vedkommende. Jeg vil ikke leve, men jeg vil ikke dø. Jeg har lyst til at vi skal gå inn til TV-en i bilen og se på noe der. Oi. Og Tix, han har fått 185 000. Ja, det var helt sykt. 104 stemmer, og det betyr at vi har en vinner. Det er Tix! Ja, det er rått. Det er som jeg ser det for første gang. Ja, er det det? Ja. Se da! For det er sånn, hvem er egentlig mest preget av dere to? Inni det hodet der så er det ganske mye kaos akkurat der. Ja. Jeg synes det var helt nydelig og veldig fortjent. Jeg ante ikke hva jeg kunne forvente liksom, av stemmer. Så da stemmene rant inn, så skjønte jeg at shit, det er jo... De er jo der. De venter. Nå begynner jeg å gråte. Nei. At de jeg lager musikk for, de venter på meg når korona er ferdig. Jeg kan begynne å spille. Jeg har veldig lenge følt meg som den stygge andungen. Og det viser seg at en dag så blir den stygge andungen en svane. Mathias, vi ses. Nei, men tusen takk for meg. Ha det. Fallen Angel, Melodi Grand Prix-låta til Tix, det er jo en låt som har skapt debatt, den også. Men en ting som er helt udiskutabelt, er at vi straks skal få høre den i en helt nydelig versjon. For på andre siden av byen så står en helt spesiell person og gjør seg klar for å by Tix på en musikalsk, magisk opplevelse. Det er helt vilt. Jeg er Emily Hollow. Jeg skal spille Fallen Angel for Andreas. Det er ingen som Andreas i Norge. Jeg husker jeg ble så imponert over den meloditeften han har. Jeg ser opp til han, rett og slett. Jeg har veldig lyst til å synge for Andreas i dag, for å vise han at jeg tror det er flere enn meg da, som setter veldig stor pris på han og alt han gjør for enkeltpersoner sitt følelsesliv, og at han betyr så mye. Og derfor er det viktig for meg å gjøre det her. Men Grand Prix-låta di, Andreas, hva betyr den for deg? Den melodien, det er det dypeste jeg klarer å grave opp fra hjertet mitt. Det er den melodien. Hva er det skjer? What can I say? I can't make her stay. But I know that she's so far above. How could she ever love someone like me? She's out of reach. Here in the dark, inside the hole in my heart, I'm fighting all of my demons, trying to tear me apart. And I'm
Takk. Tusen takk til deg. Jeg ble litt satt ut, ja. Det var helt ekstremt fint. Takk. Denne reaksjonen snakker vel for seg. Ja. Ha det, dere. Ha det. Tusen hjertelig. Det var sterkt. Men du, begynner å nærme seg noen konsert og noe greier? Ja. Hva er pulsen nå? Jeg vet ikke hvor høy kan puls være. Jeg vet ikke, min er på sånn 300 eller noe, tror jeg. Ja, da hadde du vært død, ja. Den er jo ganske høy, skjønner du. Ok? Jeg tør ikke å se sånn ut, fordi jeg vet ikke om det er noe å grue seg til eller glede seg. Her er det folk. Å, fy søren. Siden korona kom, så har jeg hatt den drømmen her sikkert 50 ganger. Hjertelig velkommen til konsert. Kos dere masse. Shotgun og jeg puller opp i min Opel. Ikke min bil, pappa kjørte meg til skolen. Tar meg skulkefri, for legen skal jeg ikke bli. Samle boysa mine for gutta, de er 10 av 10. Gutta roper fagskole, viser rektor lange finger. Ga meg anmerkning for å respektere kvinner. Tenker vakkert, hei, jeg skal bli president. Vinner valget lett når vitnemålet mitt er glemt. Shotgun og jeg puller opp i min Opel. Ikke min bil, pappa kjørte meg til skolen. Topper Norge med når landet plager. Gutta mine feirer helligdager. Andreas, folk har jo kommet langveisfra, og denne familien fra Sarpsborg har babytix! Det går i Tix hele dagen. Ja, det gjør det. Ja. Hva er det som er favorittlåta i heimen? Jeg vet ikke om jeg skal si det, men det er jævlig. Ikke sant? Ja. Unnskyld, du kan spille alle låtene i kveld, Tix. Det går helt fint. Hun kan dem, så det... Men hva betyr musikken til Andreas for familien deres? Det utgjør en veldig stor del av vår hverdag, da. Den gjør oss veldig glad. Så hva gjør vi nå? Så hva gjør vi nå? Og ingen av mine venner skjønner at jeg har problemer bare meg. Så hva gjør vi nå? Drikker alene, jeg vil ikke leve. Men jeg vil ikke dø. Du er en hitmaskin. Fra å gå fra russesanger til viktige og følsomme sanger for folket. Ja, du er en starboy. Musikken til Tix, den har hjulpet meg mellom veldig mye mørkt. Men han hjalp meg også til å være mer meg selv, da. Det er liksom oppløftende. Det er sterkt. Det gir meg veldig inspirasjon i musikken. Det gir meg glede. Dette her er alt han fortjener. Han fortjener å bli stor i hele verden. Jeg tror han vinner hele Eurovision nå. 100%! Andreas,
snart omme. Og takk for at du har gitt oss en superfin konsert. Tusen takk. Er du klar for å ta kveldens siste låt? Ja. Det her ikke helt planlagt. Jeg har ikke hatt lyst til å spille Den 1000 tårer som jeg skrev for veldig lenge siden, som dere har hørt før. Så nå, nettopp, har jeg skrevet en ny versjon. Se meg, please se meg. Gi meg 5 minutter til å være med deg. La meg, please la meg. Se et tegn på at du kanskje ville ha meg. Jeg følte meg alene i hele verden. Det ingen steder som har plass til meg. Men en dag kommer alt til å bli bedre. Med tiden så vil verden åpne seg. 1000 timer, 1000 nåler. Et hjerte i 1000 biter, 1000 tårer. Shit, hva skal jeg gjøre? Bare plukk opp røret. 116, 1, 2, 3, det det noen som vil høre. Hvorfor skal vi gjemme våre tårer og bare lide i vårt eget sinn? Foran unger skal vokse opp til svaner, og himmelen slipper alle engler inn. Gråter og sover katten. Gråter og sover katten. Jeg ville krasje bilen med alle minner i den. Håpet at jeg klarte å gå videre med tiden. Så jeg krasja bilen, skaffet meg en nye. Men tenker fortsatt på deg selv om det lenge siden. Gråter meg over katten. Gråter meg over katten. Det her har vært en veldig, veldig spesiell dag. Tusen takk. Jeg elsker deg. Men ja, jeg elsker deg.